Hei, det er Lysglimt til Alliansen. Da er Alliansen på Elvefestivalen i Drammen. Veldig hyggelig sted å være. Drammen er alltid hyggelig å være. Her er alle partiene representert med telt bortetter. Det er en svær folkefest i Drammen sentrum, hvor man står da og får på en måte hele Drammen som spaserer forbi og tar med seg brosjyrer, og man får pratet politikk og i det hele tatt. Utrolig hyggelig. Og som vanlig så er jo Alliansen sin stand en av de mest populære, spesielt for ungdom. Kom innom, vi har delt ut tusenvis av klistremerker, og vi har debatter, og folk kommer innom. Vi har solgt mange sånne Donald Trump-capser. Vi kjører jo litt sånn Donald Trump-branding samtidig som vi har Alliansen-brandingen. Og veldig, veldig hyggelig å være her i Drammen. Drammen er en fantastisk hyggelig by, fantastisk hyggelige mennesker. Og en veldig vakker by, og her ligger vi da rett ved elva, sammen med alle de andre partiene. Veldig hyggelig, masse positive kommentarer folk kommer innom, så Alliansen trives i Drammen, og vi kommer tilbake til Elvefestivalen i Drammen igjen neste år. Norge først!